Jeg heter Marit Nøst. Jeg er 56 år gammel, og jeg har myelofibrose. Jeg har hatt myelofibrose snart i 5 år, men forut for det så har jeg hatt noe som heter essensiell trombocytose i 15-16 år. Og det er den som har utviklet seg til det jeg har nå, som er en myelofibrose. Det er alltid litt sånn bivirkninger sånne ting, av medisiner, og det er det. Men en kan klare noe av det fordi det gir et riktig utslag som forventet i forhold til å holde sykdommen i sjakk. Primær myelofibrose er en sykdom som vi ikke vet noen årsak til. Og det er en beinmargsykdom. Det er en sjelden sykdom. 0,4 per 100 000 per år. Stort sett voksne og eldre folk. Den eneste behandlingen som kan kurere tilstand er beinmargstransplantasjon. Men på veien dit så kan vi påvirke lav blodproduksjon ved å gi blod. Vi kan påvirke veldig høye blodplatetall ved å gi medisiner mot det. Og vi kan påvirke en veldig stor milt ved å gi en spesiell type medisiner som kan få milten til å skrumpe og plagene til å bli mindre. Tilstanden kan vare i mange år, og stort sett så kan disse pasientene ha bra liv. Men igjen så er det sånn at den eneste måten å få folk friske på er å erstatte den syke beinmargen med beinmargen for et annet menneske. Hverdagen mine nå er jo ganske mye roligere enn det de pleide å være. Jeg er ikke i jobb lenger. Men jeg tenker jo på hva jeg kan gjøre i dag. Jeg må prøve å gjøre ting som ikke tar for mye krefter. Og så når jeg først gjør noe, så liksom kan jeg gi all in da. Ta toget, så møter jeg datteren min på lunsj. Jeg har et barnebarn. Eller jeg kan gå på kor. Det er veldig kjekt da. Da sparer jeg litt krefter til det da, vet du. Så blir det en fin ting. Det er litt som hverdagsgledene. Søsken og venner.